Velkommen til Ak Oi Wei Jødepodden. Her snakker jeg, Nina Grünfeld, med gjester og venner om livet og andre aktualiteter, men med et jødisk skråblikk. Når vi snakker om krigen i Norge i dag, det stort sett andre verdenskrig vi sikter til. Men for jøder i Norge, i Europa, i verden og ikke minst i Israel, det nesten alltid en krig på trappene, eller som nylig blitt avsluttet. I denne episoden av AKV Jødepodden, som jeg kaller Don't Mention the War, snakker min tilbakevendende makker Monica Chango og jeg om de israelsk-palestinske krigene og den avmaktsfølelsen vi kjenner på. Denne episoden ble spilt inn forsommeren 2021 i kjølvannet av den 11 dager lange vepnede konflikten som hadde funnet sted i mai måned og med opplussinger i juni. Monica, si noen ord om deg selv. Jeg 52 år ung. Jeg har en god fot i både den norske og den ungarske og den jødiske kulturen. Jeg født og oppvokst i Norge, men kommer fra flyktningefamilier på to sider, som begge to jødiske. Og jeg har i mange år vært en aktiv samfunnsdebattant. Jeg journalist. Og jeg merker at jo eldre jeg blir, jo mer jeg interessert i å grave i hvor jeg kommer fra. Og hver gang jeg gjør det, så ender jeg jo opp i det at mange av svarene knytter meg til det at jeg kommer fra en jødisk bakgrunn. Mm. Og det har vi felles. Mm. I aller høyeste grad. Ja, ikke sant? Og det litt derfor vi sitter her, i motsetning til deg så, som har både en jødisk mor og far, så har jeg bare en jødisk far, men som har påvirket min oppvekst og identitet mye. Mm. Han kom fra Tsjekkoslovakia, jeg føler meg norsk. Vi har litt felles bakgrunn både som filmskapere og forfattere og samfunnsdebattører. Debattører er bedre. Er debattører bedre, ja. Og nå har vi lyst til å sette agendaen selv ved å skape Jødepodden. Et litt kontroversielt navn kanskje, vil noen tenke, men det synes vi ok. Det helt ok. Jeg tenker jo at dette et program hvor alle de spørsmålene som folk ikke tør å stille blir stilt. Og det jo ikke noen hemmelighet det at det hele tiden dukker opp utfordringer og problemer som knyttet til det å være jøde, og det setter ofte en agenda som jeg og du også, både frivillig og ufrivillig, blir trukket inn i. Ikke sant? Og vi tenker vel også, eller i hvert fall, jeg skal ikke snakke på vegne av deg, selv om jeg nå kommer til å gjøre det mange ganger fremover. Gjør det. Ja. Det store vi. Det et veldig jødisk trekk for øvrig. Ikke sant? Ja. Og vi tenker jo at kanskje det litt for mange i den norske samtiden som tror at jøder en ting. Men det det jo ikke. Så med denne podden så ønsker vi å løfte fram et mangfold innenfor det bitte lille jødiske samfunnet. Og jeg tenkte kanskje, Monica, at vi skulle begynne med noe så vanskelig som å sitere han Basil i Fawlty Towers og si «Don't mention the war». Nei. Og da tenker jeg ikke på 2. verdenskrig, som Basil snakker om. Det ikke Basil han heter? Jo da, det er det. Fordi at altså, han får jo en raptus der for en gjeng med tyske turister, hvor han går helt berserk. Det veldig bra du minnet meg på, fordi at den scenen der må jo være en av de beste. Den helt fantastisk. Komiske scenene i verdenshistorien. Ja, det John Cleese, ja. Som Basil i Fawlty Towers, som da livredd fordi det kommer tyske turister på besøk, og forteller staben og kona og alle sammen, «Don't mention the war», og da vil alt gå greit. Og den som ikke klarer å la være å nevne krigen, jo selvfølgelig han selv. Ja, for han blir rett og slett stående og hitle til slutt ved siden av bordet til de tyske turistene. Det helt hysterisk. Det helt utrolig festlig. Ja. Mm. Men den waren, den krigen jeg tenker på, jo en krig som nettopp har funnet sted. Fordi en ting at vi kommer nok også hele tiden til å komme tilbake til den 2. verdenskrig, slik Basil gjør. Men akkurat nå handler det om krigen som nettopp har vært, ja. Tenkte jeg. Og den vel både du og jeg tvunget til å ha en mening om, selv om vi ikke vil. Ja, vi det? Jeg var på noen selskapeligheter mens krigen raste, og blant gode venner også,
som har kjent meg i mange år og vet veldig godt hvor jeg står politisk og hva mine tanker men jeg merket at også hos dem så var det vanskelig å starte kvelden før vi hadde snakket oss litt gjennom hvor jeg sto, selv om de visste det. Og det var også viktig for meg å presisere det. Og det jo ikke noen hemmelighet at jeg politisk befinner meg et sted mellom midten og venstresiden. Men det at jeg jødisk gjør at jeg også da må forholde meg til en krig i et land som på sett og vis ikke tilhører meg. Da. Så det jo et eller annet med at jeg hele tiden... Men som du likevel har en tilhørighet til? På sett og vis, fordi at jeg kan ikke unngå det, men fordi at man blir jo som, i hvert fall som europeisk jøde i aller høyeste grad, tvunget inn i et hjørne hver gang det skjer noe i Midtøsten som er koblet til Israel, så blir man jo tvunget til å ta stilling. Og jeg vet jo også om en, for noen år siden, så da var det en utveksling på sosiale medier, hvor en person hadde tagget en masse norske jøder i en post, og ba dem ta stilling til hva de syntes om det som foregikk i Israel på det tidspunktet. Dette var i 2014 da, det var siste smalt. Jeg tenker jo at noe av det interessante, synes jeg da, fordi at jeg nok som deg også hører til på venstresiden, en liberal, venstreorientert person. Og når det blir krig i Midtøsten og mellom Hamas og Israel og på Gazastripen, hvor de jo stort sett har vært de siste årene, så får jeg skikkelig vondt i magen. Og jeg veldig raskt ute med å fortelle omverdenen at jeg ingen Netanyahu-tilhenger, og at jeg synes at denne krigen like grusom som alle andre, og jeg legger et merke på Facebook-profilbildet mitt med at jeg ønsker peace. Og så kjenner jeg at jeg blir også veldig klar over, sånn som nå så jeg i postproduksjon på en liten film, og når du skal jobbe med mennesker du ikke har jobbet med før, så kanskje du går inn på Facebook-siden deres, og så står det sånn, Free Palestine. Og så kjenner jeg, Gud, jeg må ta det opp med dem en gang, hvordan skal jeg forholde meg til dette, og hva tror de at jeg tror? Og så blir det egentlig bare en ganske klaustrofobisk stillhet, fordi man blir så engstelig for å bli tatt til inntekt for noe man ikke står for. Og jeg mener jo prinsipielt at ingen jøder behøver å stå til ansvar for hva som skjer i Midtøsten eller Israel. Like lite som noen nordmenn eller kristne eller katolikker behøver å stå til ansvar for hva som skjer av overgrep i ulike kultur- og religioners navn på andre steder. Og samtidig så kan jeg jo heller ikke fri meg fra denne følelsen av at og som ofte er blitt sagt i min familie, blant annet av mine brødre, at vi er nordmenn, og vi har ikke noe ønske om å reise til Israel, og likevel så er Israel et symbol for en type livsforsikring. Ja, men I beg to differ på en måte, fordi at jeg har jo for snart 30 år siden faktisk bodd 2 år i Israel. Rett etter at jeg hadde fullført kanmagen min, så dro jeg dit for å gjøre en master. Og da jeg dro derfra 2 år senere, så var det vel primært, altså det var jo flere årsaker til det. Det ene var at det var vanskelig å få jobb, og jeg ville bli journalist. Det var enormt viktig for meg. Og det andre var at jeg syntes det var slitsomt å leve i den støyen kontinuerlig. Og nå kommer jeg tilbake der med, altså jeg tror aldri har lært så mye om, ikke bare jødisk kultur, men jeg var jo ferdig med å lære meg arabisk også når jeg reiste derfra. Fordi at det som mange ikke vet, det jo det at folk av jødisk, arabisk, drusisk, altså hundrevis av nasjonaliteter og etnisiteter bor side om side, og stort sett så går det veldig greit. Og jeg pleier alltid å si at den du kjenner hater du ikke. Så lenge ting er fredelig i Israel, så er det jo fint, men det er når det ikke er det. Vi ser jo nå kanskje at hatet eskalerer, og det nye med denne krigen er jo at vi nå ser interne
konflikter i Israel. Men du ser på det som en slags livsforsikring. Jeg gjør ikke det. Det var egentlig det jeg skulle si. Fordi at hvis det begynner å brenne under føttene mine i Norge, så har ikke jeg noe ønske om å flykte til Israel. Nei. Og det har egentlig ikke jeg heller. Ikke sant? Men jeg tror, og det, jeg snakker vel kanskje egentlig ikke så mye på vegne av meg selv som jeg vel gjør på vegne av en oppfatning jeg har hatt om at mange norske jøder tenker at Israel kan være en livsforsikring, og da det the other war, da det the second world war ifølge Basil som de snakker om, ikke sant? At det erfaringen med holocaust. Og dette et sånt utrolig stort tema, jeg skal prøve å avgrense det litt grann til ikke å handle om den paranoide holdningen de fleste jøder bærer med seg som en konsekvens av holocaust, at man tenker tanken, hvem vil stå der og redde meg den dagen det skal skje igjen, og hvor drar jeg da? Drar man til Israel? Ja, kan ikke du fortelle meg, du fortalte meg her om dagen om en Anne Frank-leken, ja. en jødisk forfatter som heter Nathan Englander, som har fortalt om. Kan ikke du bare fortelle litt om hva den historien handler om, Nina? Jo, altså det en novelle som jeg var veldig opptatt av, og til og med adapterte til et lite teaterstykke. En amerikansk, New York-basert forfatter som nettopp heter Nathan Englander, som i generasjonen etter Paul Auster-generasjonen. Han oversatt til norsk, utgitt på Gyldendal, og i en av novellesamlingene så har han da en novelle som heter What do we talk about when we talk about Anne Frank? Og hvor han da introduserer den Anne Frank-leken. Og i dette stykket så det to ektepar, sånn i ja, 30-40-årene. Det ene sekulært, og det andre nyreligiøst ektepar som har emigrert til Israel. Men begge jødiske? Begge jødiske. Og de religiøse kommer da hjem til USA på ferie og møter sine gamle venner og begynner å drikke, og de røyker weed, og det tar litt av. Og sannhetens time kommer. Og da det de får det for seg at de skal leke Anne Frank-leken, og den går ut på at du skal se det menneske du bryr deg om dypt, dypt inn i øynene, og så skal du avgjøre om dette menneske vil være der for deg den dagen Gestapo står på døren og banker. Det nådeløst. Det et heftig dilemma. Og det som jo skjer, som dramatisk i denne handlingen, eller i novellen, det jo at det den religiøse kvinnen som oppdager at hennes mann faktisk ikke ville vært der for Hvordan henne. Hvordan oppdager hun det? Ja, det ser hun. Nå det en stund siden jeg har lest novellen, men det ser hun i blikket hans da. Så du kan si det et veldig litterært grep. Det ikke en konkret handling, slik jeg husker det, men det dialogen og væremåten de har overfor hverandre, og det hun da ser inn i hans blikk, og at hun innser at den dagen Gestapo står der, så hadde mannen min offret meg til fordel for kanskje sitt eget liv. Ja, og overført så tenker du kanskje at dette her et lite sånn mindgame som man sitter og spiller når man ser på vennene sine da. Ikke sant? Ja. Altså, som jeg fortalte deg, jeg har jo innimellom så har jeg jo den paranoide forestillingen at jeg kan se rundt på vennene mine, så kan jeg tenke at ville hun vært der for meg. Jeg har jo en veldig kjær venninne som jeg har hatt siden barndommen av. Hun så innmari sterk, fysisk og psykisk. Jeg vet at hun hadde vært der. Alltid. Men du ikke sikker på alle? Nei, det kan man jo ikke være. Nei. For heldigvis kan man ikke være det, fordi heldigvis så dette et dilemma jeg aldri har vært utsatt for. Jeg håper aldri jeg skal være det. Men det interessante i denne samtalen vel at dette den type tanker man har, jeg har, kanskje du også har. Hele tiden. Altså min farfar, som drev en veskeforretning i Budapest før krigen, han ble antageligvis angitt av butikksjefen sin. Antageligvis. Og det var helt vanlig det at folk ble angitt av naboer og venner også, dessverre. Men det jo det folk gjør i diktatursamfunn, ikke sant? Når det oppstår frykt og krybbebiting av ulike former, så angir mennesker hverandre. Det gjør man for å overleve. Og det jo det hun opplever i denne novellen, at mannen hennes vil under gitte omstendigheter faktisk ha offret kona si. Det nådeløst, altså. Det nådeløst, men slike ting skjedde jo under 2. verdenskrig. Slike ting skjer i samfunn hvor man ikke lenger føler seg trygg. Og derfor jo, nå blir det dette store ord, men derfor jo demokrati så viktig for å ivareta forutsigbarhet, stabilitet, og alle disse tingene vi mennesker trenger for å føle oss trygge. Og det klart at for å bringe dette tilbake til the war, don't mention the war. Why don't we mention the war? Hvorfor vegrer du og jeg oss for å snakke om den nylige krigen? Fordi den
Min forklaring ligger jo blant annet I at fordi den rubber ved vår følelse av trygghet her vi nå, fordi vi jo frykter at det skaper antisemitisme her hjemme. Men det vet vi jo at det gjør, så hver gang det smeller I Midtøsten, så stiger jo antall fysiske anslag mot jøder I hele verden, hatefulle ytringer. Altså I USA så har barn og voksne blitt angrepet på gaten de siste ukene. Men det jeg tenker videre da, Monica, det at alle våre lyttere nå som hører på oss, ja. Og som har en ring rundt sin Facebook-profil hvor det står Free Palestine, de sier til seg selv, ok, vi hører dere, Nina og Monica, vi hører dere, vi har hørt dere før, ok, go on, liksom, cut the crap. Hva gjør dere for palestinerne? Hva vil dere at skal skje for at det skal bli fred? Hvorfor gjentar dere bare den samme offerhistorien? Hvorfor bryr dere dere ikke om de som offer I dag? Alle barna på Gaza som lider, og som hvor de kanskje også til og med trekker en sammenligning til Warszawa-ghettoen. Så tenker jeg, ja, jeg har jo ikke noe bedre svar enn noen andre. Nei. Jeg jo ikke fra Israel, ikke sant? Jeg kan ikke innenrikspolitikk. Men jeg hadde en tanke, okay. Og det jeg hadde en drøm. Og den drømmen, den var at Israel skal gå inn I Gaza fredelig, og så skal de si til alle menneskene på Gaza, dere blir vaksinert I løpet av 3 måneder, alle barna får skole og mat, vi skal sørge for dere, vi skal sørge for at dette blir en trygg og god plass å bo. Det kommer til å koste skjorta, kanskje må de få hjelp fra USA og fra EU og andre enheter I det vestlige samfunnet som har råd til å hjelpe dem. Men at den, ikke sant? For det noe med at når vi ser på Israel, hva de har klart å få til I Israel med vaksinering for eksempel, da. Hva Israel klarer å få til av infrastruktur, hva de har klart å få til med dette landet siden 1948, å bygge opp en nasjon som tross alt innenfor rammen av et demokrati, altså det fungerer. De fungerer tross alt. Det mange som sliter der, men det fungerer ja. På sine premisser. Ja. De har klart å få til det. Hvorfor kan de ikke? Det klart Netanyahu vil ikke, men min drøm, igjen, nå det litt rotet her, min drøm hadde vært at de hadde bare sagt, vi går inn, vi putter the same effort på Gaza som vi har gjort med oss selv, for å løfte dem ut av den misæren. Men samtidig så det noe sånn at du, norske Nina, må sitte og løse denne problematikken også I drømmene dine. Og det jo helt absurd. Jeg tror for eksempel ikke at en som norsk-fransk da, blir konfrontert med at hun må løse utfordringene som for en del minoriteter I Frankrike. Nei. Du gjør ikke det. Nei. Men du skal ned og løse problemene I Gaza, I drømmene dine. Og det noen... Jeg vil jo mene at det en form for antisemitisme, fordi at det doble standarder, ikke sant? Altså, men også det interessante jo rent psykologisk, det noe jeg påfører meg selv, eller det noe som et resultat av strømninger I samtiden som jeg plukker opp, og som skaper en litt kinkig emosjonell indre tilværelse for meg. Men tilbake til, for jeg tenker at med denne podden så har jeg lyst til å få alle de som sier Free Palestine, som jeg på mange måter enig med I. Jeg kan ikke få meg selv til å sette Free Palestine på min Facebook-profilbilde. Og det et godt spørsmål. Det må jeg egentlig stille meg selv. Hvorfor skriver ikke jeg Free Palestine? Det finnes jo jøder som gjør det. Mm. Mange jøder jeg kjenner som for en Free Palestine. Og kanskje gjør jeg det. Mm. Kanskje etter at vi snakker sammen på denne podden, at jeg til slutt setter på en logo med Free Palestine. Jeg vet ikke. Ja. Men hvorfor det sånn at du hele tiden skal mistenkeliggjøres og konfronteres med at du har en dobbel lojalitet, en dobbel identitet. Det utrolig ubehagelig å hele tiden måtte svare for noe som skjer 6 timers flytur herfra med en annen regjering som jeg ikke har stemt på, ikke har valgt. Altså, det ikke mine valg på en måte. Altså, Men må vi det da? Eller det jeg som tror at jeg må det? Ja, det et godt spørsmål. Men altså, jeg kan si som følger, jeg født I Skien, jeg vokst opp I Oslo, vært studert I Bergen, bodd mange år I Kristiansand, og bodd de siste 25 årene I Oslo. Og så må jeg ta aktive meningsvalg I forhold til det landet som ligger veldig langt fra meg, I hvert fall rent fysisk, da. Mm.
Altså det jo sånn, jeg husker at jeg snakket med en voksen mann I den jødiske menigheten, som nå kanskje nærmer seg 90 snart, og han sa at ja, men hvis jeg sitter og ser på en fotballkamp mellom Norge og Israel, mm. han født og oppvokst I Norge, flyktet vel til Sverige under krigen, så det jo Norge jeg heier på. Jo, men hvis du hadde snakket med en annen jødisk mann jeg kjenner I menigheten, så ville han sagt at hvis du har to unger som spiller på hvert sitt lag, så heier du på begge lagene. Ja. Men ja, og der vi forskjellige, ikke sant? Ja. Det jo ikke sånn at alle jøder det ene eller det andre. Nei. Men prøv å forstå da at Nina Grünfeld ikke Israel, Monica Sango ikke Israel. Vi våre egne jøder, og kan vi la være å måtte mene noe om Midtøsten bestandig? Og det jeg helt med på, men ikke sant, du snakker nå I forhold til omverdenen. Jeg tenker at mange av mine problemer ligger I meg selv. Ja. Altså, sånn at, og det tenker jeg også egentlig en del av debatten som ikke kommer så tydelig frem, hvor vanskelig det for oss å stå I dette. Og jeg tenker at hvis vi kan få omverdenen til å forstå hva vi baler med av indre konflikter, mm. så det kanskje noe som igjen kan motvirke. For jeg tenker jo, ikke sant, jeg kan forestille meg følgende da. Jeg har for eksempel jeg har begynt å bli så gammel til jeg begynte å spille bridge. Nei, men Nina. Ja, ikke si det til noen. Nei, nå det I hvert fall hemmelig. Ja. Og det jo selvfølgelig tre verdens beste damer jeg spiller bridge med. Men vi snakker, we don't mention the war. Åja, så deilig. Ja, eller det fordi de vil skjerme meg? Lurer du på litt? Ja, det gjør jeg jo. Også, men tenker du at de diskuterer det du har gått ut av døra? Ikke sant. Så tror du det? Ja, eller jeg tenker at de kanskje sier sånn, vi burde vel egentlig ha snakket med Nina om den krigen, men vi vet ikke hvordan vi skal ta det opp. Og hva mener hun egentlig? Og da har jo jeg sagt at, jeg synes det grusomt med krigen, det helt forferdelig, håper det skal ta slutt med en gang. Men jeg mener at Israel har lov til å eksistere mm. som land, ikke sant? Ja. Og så stopper det på en måte der. Jeg merker at hver gang det en konflikt, så blir jeg mer radikal. Hvis du skjønner, jeg kan finne på å gå enda lenger til venstre. Mm. Hva betyr det da? Nei, det betyr bare at da kan jeg finne på å bli nesten selvutslettende. Mm. Og tenke at, altså jeg gjør meg jo noen refleksjoner omkring at det hadde vært mye enklere hvis ikke jeg var jødisk. Mm. For da hadde jeg jo sluppet å forholde meg til alle disse problemstillingene. Mm. Altså hvis jeg bare Synnøve Solbakken og plukket noen epler fra et trær og var fra en gård I Gudbrandsdalen, så hadde det vært mye lettere. Men gud, så kjedelig da. Nei, det var stygt sagt. Det var jo stygt sagt for alle som Synnøve Solbakken ja, fra... Ja, men altså... Men de har nok noen indre konflikter de også. Helt sikkert. Mm. Det blir spenning I tilværelsen da også. Ja, og så kan vi jo legge inn i mixen at du, det jo ikke bare Norge og Israel du må forholde deg til, men må du forholde deg til... jeg må forholde meg til hvordan ungarerne behandler LHBT-minoriteten også. Mm. Så det sånn, noen ganger så lurer jeg faktisk på, skal jeg bare gå og henge med liksom? Ja. Ja, det ikke tull engang. Nei. At det blir for mye støy da, av det å være en person med flere kulturer mikset inn da. Mm. Og jeg vil jo gjette at det mange andre også som går og føler på disse tingene, som har røtter I andre land. Altså, ja, hvor du født den? Ja, jeg født I Skien. Ja, men hvor du? Ja, nei, da jeg vokste opp I Kristiansand da. Ja, men hvorfor det navnet? Ja. Ikke sant? Og jeg hadde en utrolig fin samtale med en gutt, mann I en klesbutikk, som snakket kav trøndersk. Vi hadde en kjempehyggelig samtale, og så sa jeg at jeg lengtet så til Budapest, hvor jeg har brukt alle mine somre mens jeg vokste opp. Og så snakket vi litt frem og tilbake, og så hadde han røtter i et nordafrikansk land. Mm. Og jeg så på han at i det han sa, at da hadde jeg stilt det spørsmålet som han har blitt stilt 10.000 ganger før. Mm. Og så prøvde jeg å rette litt opp på det, ved å si noe sånt noe som at hvis det noen trøst, så blir jeg også alltid spurt om hvor jeg egentlig kommer fra. Ja. Men da hadde jeg allerede dummet meg ut, synes jeg da. Ja.
Ikke sant? Jeg må fortelle en veldig søt jødevits da, ja, om det. Ja. Og det var jo han som het Mendel Jakobovic, mer jødisk kan det jo ikke bli, russer. Han fant ut at han var veldig lei av å bli identifisert som jøde gjennom både utseende og navn. Så han gikk da til solenskriveren i sin lille by og sa at jeg vil bytte navn, og så sa da denne solenskriveren, men det koster penger, det koster 10 kopek. Ja, men det var greit, han hadde spart da. Ja, hva vil du hete da? Nei, jeg vil hete Ivan Ivanovic. Og så sa jo denne, ja, det er fint russisk navn, jeg skjønner det. Ivan Ivanovic, det ble skrevet inn i boken. Så gikk det et par måneder, og så kommer han tilbake, han Mendel Jakobovic, og så sier han, jeg vil bytte navn. Så sier han, men herregud, hvorfor bytte navn igjen nå, sier solenskriveren, du har jo akkurat fått et nydelig russisk navn, Ivan Ivanovic. Nei, jeg føler meg ikke helt bra med det. Ja, hva vil du hete da? Nei, jeg vil hete Petrov Petrovic. Ok, Ivan Ivanovic, Petrov Petrovic, det er to fine russiske navn, men du må faktisk forklare hvorfor. Ja, du vet når jeg sier at jeg heter Ivan Ivanovic, så sier folk bare, ja, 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 men hva heter du før? Kan du løpe fra deg selv? Nei, vi kan nok, nei, ja, vi kan nok ikke det, men... Kommer vi unna krigen, enten det World War II eller krigene? Don't mention the war. Don't mention the war. Takk for at du lyttet til Akk og Ivei Jødepodden, som støttet av stiftelsen Fritt Ord. Musikken du hørte laget av Jens Wendelboe.